rockband. Her på øya har du muligheten til å spille Beatles-sanger på rockband. Det kommer ut 9. september 2009, men hos oss kan du spille fra 12 til 12 hver dag. Her kan du spille bass, gitar, og du kan være vokalist og synge. Du kan være flere vokalister, og du kan i tillegg spille trommer. Nå skinner sola skikkelig i dag. Ja, det er veldig bra, så vi må ha litt solkrem. Ja, det må man ha. For nå er det viktig å ikke bli solbrent. Ja. Så da gir dere faktisk alle festivaldeltakerne solkrem her, eller? Ja, vi gjør det. Vi har en stor en her som er faktor 30. Ok. Og så har vi en mindre en med faktor 15. Faktor 15. Må vi ha så sterk som 30 nå? På slutten av sommeren, eller? Ja, midt på dagen så er det ganske sterk sol, ja. Takk. Vær så god. Ja, vi har sammenmerka senger. Sammenmerka senger, ja. Vi har sammenmerka tusjer og penner. Ok. Eksempel på hva du kan bruke en sånn bøtte etter at du har malet med sammenmerka maling. Her er pekker som vi deler ut til alle som vil ha. Filosofien er at vi skal følge produkter fra vugge til grav, som vi sier, og det vi sier fra råuttaket av naturressurser til, til avfall. Resirkulering og... avfall, ja. Hele gjenvinningsprosessen. Så her er det tegneserier som gjelder, altså. Ja, her gjelder vi tegneserier til alle som har lyst til å få tegneserier. Ja. Og så har vi signeringer hver eneste dag klokken 7. Det har dere. Og vi har i år gitt ut en egen, i samarbeid med Øya, gitt ut en egen Øya-tegneserie som heter Antaki. Aha. Som har stor signering i går. Ja. Og i dag så kommer Nemi, altså Lise, og signerer de nye Nemi-bøkene. Ok, og det er klokka 7. Klokka 7, og i morgen så kommer Martin Kellman som lager Rocky, og signerer den nye Rocky-boka. Ja, da blir det kø her da. Da blir det nok veldig lang kø, både i dag og i morgen. Ja, og så er dere veldig gavmild, er det det? Ja, vi gir ut en pose med gratis tegneserier, og oppi her så er det E.O. Og det er Pondus. Og det er 100 sider spesial Nemi. Og så er det jo flyere og sånt om signeringene, og så er det også rock. Så selvsikker! Her er Oslo Kine, og dere er til stede og arrangerer quiz. Quiz og litt informasjon om filmer og litt forskjellig. Ja, er det noe spennende på gang som dere gjerne informerer om nå, eller? Ja, vi har jo denne nye Tarantino-filmen og barnefilm, ja. 3D. Og så er det jo den nye Stig Larsson. Neste bok der. Den kommer nå, ja. Ja. Og så har dere mye sånn Øya-filmer på kino også. Ja, blant annet denne her. Filmen her, Taking Woodstock. Veldig fin film. Ja. Handler om de som organiserte Woodstock-festivalet. Hva gjør dere på en rockefestival? Vi rocker med bøkene våre. Det er populært. Vi låner ut bøker også. Ok, så her kan man låne og, hvile, lese aviser, få tidsskrifter gratis, bøker har vi. Ja vel? Ja. Og så har dere også forfatterbesøk, har jeg hørt. Det har vi. Det har vi, vet du. Og nå skal jeg bare dobbeltsjekke, men i går hadde vi altså Stig Sæterbakken. Ja vel. Han var veldig morsom, må jeg si. Ja, leser han, eller? Han leste fra denne boka her. Sin favorittlåt. Ja, riktig. Den kom i går i bokhandelen, og det er jo det Vigdis Hjort skal snakke om også. Sin favorittlåt. Ja, og i morgen så har dere også... Da vi Ragnar Hovland. Ja, vel. Ja, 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 ja. I går var det mange her. Ja. Jep. Det satser vi på at det blir i dag også. Je
det når du vil, men det jo, vi mest til liksom, hovedsak for å promotere de Ink-seriene som går på Discovery. Ja, ok. Så vi liksom, for å vise litt hva vi gjør av Talfors, vi har med litt egne kunder da, som vi har litt større arbeid på. Så det litt å vise frem også, ikke sant? Ja, riktig. Jensen har holdt deg på sitt. Hæ? Pasienten min, hva er Jensen? Hvor kan du snakke da? Nå kan du snakke. Fredrik Jule. Fredrik Jule, ja. Jo, du og to er det.